Så deilig. Japp. Da skal jeg gå og betale havneavgift. Prøvde å betale i appen. Der står denne plassen markert som rød, så da ringte jeg til havnekaptenen, og han var en sedvanlig, hyggelig svensk gutt som sa nei, der må du gjerne ligge. Bare kom inn til meg og betale. Så det skal jeg gjøre nå. Ja, det var hyggelig. Sette i gang en match. Nei, men jeg tenkte jeg kunne hylle Kasperud, som vant til 2020. Ja, sant. Det var hyggelig. Der har han fått navnet sitt. Ja, gratulerer. Serena Williams er i 2013 år, hun her. Men det her synes jeg det var kult å være. De sier at de svarte er VIP, for der slipper man å få solen i øynene. Jeg tror jo mer det er VIP, fordi da sitter man akkurat ved nettet og ser det sentrale, men det kan jo være en kombinasjon. All den shoppingen. Ja, tilfeldig at du fant den der. Ja, vi må jo se hva som er her. Ja. Ja. Nå, elskling. Ja, nå har du funnet en gata til meg. Ja. Tusen takk. Det begynner med Dog and Fox, så vet du hvor du finner meg. Og så er det Kjøpmannsgatan. Dette er Båstad sentrum. Skal vi ikke gå denne siden bort da, og andre veien tilbake? Det ble lunsj i Indrehavn. Det var altså her vi vurderte å gå inn, og det hadde jo gått kjempefint, det. Jeg er veldig glad for at vi har lagt oss der ute, fordi at her er det veldig mye mennesker som går hele tiden. Smakte det? Jeg fikk fisk og skalldyrsgryta. Det var helt nydelig. Så bra. Jeg fikk kjellermesterens eksport. Og en flyndre. Det var veldig godt, veldig godt. Ok, da rusler vi da. Det som alltid er like utfordrende, det er å forstå havnen når man kommer fra utsiden. Hvor er det fint? Og så, i noen tilfeller, så går man for det enkleste alternativet. I andre tilfeller så går man for det man tror er finest. Men jeg må jo innrømme at det hadde vært utrolig kjekt å gått inn hit. For det er en helt spesiell stemning her. Så når du kommer til Båstad, så vurder å ta den smaleste veien inn. Og ligger ved Bahia Lounge. Har du sett så trivelig? Jeg skulle tro man var i Karibia. Og det er veldig god plass til både store båter og mindre båter. Her er den ytterste muligheten. Men det er dockspot-plasser, så der står det reservert på alle sammen. Så da må du benytte dockspot. nå er det ingen båter her. Nei. I uke 28-29 så er det jo Swedish Open. Ja. Og tennisturnering. Ja, og nå er vi i uke 30. Ja. Men dette er et klart alternativ da, hvis du helst ikke vil snikle deg inn i havna. For dette er jo helt greit å feste foran og bakke inn til. Jeg opplevde ikke de bølgene. Vi var ute på Bølgamblå. Da har det blåst. Det er nok solgangsprisen som har kommet. Nå er sjef Andersen i gang med sin pizza et spesiale. Sisi. Det er en i ovnen og en her. Så har vi litt forskjellig da. Denne er fra Båstad-butikken.
Her har vi litt forskjellig som har vært med fra Varberg. Og alt i alt så tror jeg dette blir kjempebra. Den er fra Varberg. Kjøttbuller fra Scan. Jeg gleder meg til å vise dere resultatet. Morgenkaffen er unnagjort. Ja, nå er det bad. Ja, ikke sant? Det er fast rutine. Hver eneste dag og i dag, altså i Båstad. En Båstad-morgen er en trivelig morgen. Det er så fint her. Ja. Man får en følelse av å være i et helt annet land. Og det er jeg jo. Her er gjennomgangen på Badkrukan Beach Club. Så kult. Det er som å komme til et helt annet land, ikke bare Sverige. Og så er det så fint at vi opplever nye steder, for vi har jo absolutt våre favorittsteder litt nordover på vestkysten. Ja. Og så opplever vi det her. Ja. Det er fint. Bak meg nå ser dere Kaldbadshuset. Det er jo et sånt vi har sett både i Varberg. Det er kanskje bare i Varberg foreløpig. Ja. Og her. Dette er mye mindre, nyere. Men de har den der samme rare regelen om at skal du bade der, så må du bade adskilt. Kvinner på en side, menn på en annen. Men da er det til gjengjeld ikke så viktig med klær, eller badetøy. Og det er kule badstuer, men adskilt. Det er litt synd, synes jeg. Så nå er jeg spent, for der nede er det et badetermometer. Og den ligger jo helt i toppen, da. Så her er det 5 grader. Ja. 22-23. 22-23, ja. Har det gått opp? Nei. Ikke det. 22-23. Ja. Nydelig. Ja. 22-23 grader i vannet. Det er jo sydentemperaturer her. Jeg så det på deg at dette var veldig, veldig bra. Hvordan var bunnforholdene? Ja, det var bare sand. Ja. Så deilig. Og det var, skjønner godt at ikke det var lov å hoppe. Fordi Ja. Der sto jeg langt ut. Ja. Hva er totalinntrykket av Båstad så langt? Det har seilt opp som et av mine favorittsteder. Ja. Ja, jeg synes det er superhyggelig. Du har alt jeg kan tenke meg. Små, fine butikker, en fantastisk bokhandel, små spisesteder, sterk kaffe,
Og ikke minst, veldig fint badeområde her. Og et par store hotell. Hvis du ikke har båt, men har lyst til å komme hit med bil, så det i hvert fall 2 som anbefales varmt. Bare for moro skyld, for nerder, så tar vi med at der ute går den helt nye Nimbus 495. Det en båt som hadde premiere på Hannover-messa, og veps overalt. Og jeg har ikke sett den i virkeligheten før den plutselig dukket opp her i Båstad. Ta en kikk på den hvis du på jakt etter ganske stor, veldig ny, moderne og forholdsvis dyr båt. Du det, så tror jeg det der en fin løsning. Båstad visst også kjent for vinproduksjon. Det finnes en vingård her. Den har ikke vi besøkt i dag, men vi har funnet vinranker her utenfor en restaurant. Og nå så jeg nettopp druer her, for eksempel. Ja. Så det altså vinklima i Båstad. Ja. Og det var visst ikke så verst vin heller, den de produserte der. Nei, det var sånn smaksprøver, hvor man kunne ha 3 forskjellige, 4 forskjellige, 5 forskjellige, med både litt skinker og ost til. Men ta taxi, ikke i bilen. jeg tenkte kanskje å sykle litt da, hvis vi skulle ha gjort det. Men det blir neste gang. Det blir neste gang. Det alltid helt nødvendig å ikke gjøre alt, for da har man en god grunn til å komme tilbake. Da jeg nettopp snakket med havneverten i Torekov, gjestehavn, så det var en glede. Der var det bare å komme og ringe når vi lå på utsiden, så skulle vi få henvist plass. Ja, men så bra. Da det bare å dra til sjøs da. Da drar vi til sjøs. Det tid for avreise fra Båstad. Så da har vi satt på strømnøklene. Vi har tatt strømmen i land. Vi i ferd med å starte opp prosedyren vår. Jeg kom akkurat på noe jeg har glemt. Hva var det? Jo, det var selvfølgelig iPaden. Jeg må jo legge opp Skipo. Og hvis noen lurer på hvorfor vi ikke har hatt trygg båtbåndene på oss i det siste, så det fordi vi har slitt litt med at alarmen har gått, selv om ikke det har vært noen grunn til det. Dette jo supre greier, men denne båten trenger altså den ekstra antenna som Kjetil fortalte oss om. Så den skal jeg få satt inn, og så skal vi bruke det. For det et veldig bra hjelpemiddel når det fungerer, men når alarmen går hele tiden, og du må passe på å avverge alarmer til redningsselskap og sånn, mens du egentlig ikke hadde trengt det, det litt tungvint. Men vi får på plass antenna, og så ordner det seg. Nå skal vi straks dra. Dagens etappe går til Torekov. Det et fint lite sted som du muligens har sett hvis du har sett på Solsidan. Det altså der hun fjonge dama drar på sommerferie. Og det så viktig å arrangere den største sommerfesten, fordi alle naboene på Solsidan i Stockholm også der. Og da det om å gjøre å være størst og best. Vi har jo ikke helt den holdningen, men det skal bli gøy å se om det så outrert som det fremstår i serien, eller om det faktisk et trivelig sted også. Båstad i hvert fall ikke noe plagsomt fjongt sted. Det bare veldig, veldig hyggelig og avslappet. Veldig glad for at vi kom hit. I'm fine. Dette tror jeg blir en deilig etappe. Ja. Vi der litt etter avtalt tid med henne i havna, men det kommer til å gå bra. Hello. Hello, hello. I hear you. Do you hear me? Da tenker jeg at vi starter foran og jobber oss bakover. Ja. Men da vi klare når han flyttet seg der nå. Ja, jeg fri. Ja. No
fra Båstad til Torkov er ca. 16 nautiske mil. Vi gjør i underkant av 10 knop. Vi bør være der et sted mellom 12:15 og 12:30. Det er et fint tidspunkt å ankomme på. Hardt arbeidende Lilly. Hardt arbeidende Lilly. Hardt arbeid, bare ble skremt. Skal jeg si at du er veldig flink? Det er godt. Nå må du gå foran i kapteinstolen din. Nesten rett vestover. Her ser vi Torkov. Hej, du har kommit till Torkovs båtsällskap. Våra telefontider under högsäsong är 08 till 11:30 och 12:30 till 17 varje dag. Det sa hun ikke noe om da hun fortalte meg at jeg skulle ringe og få anvist plass. Jeg sa jeg kommer litt over 12. Men da har hun jo paus. De har matpause de nå. Men det går bra. Vi går inn og ser. Du er flink. Og så har du veldig fine fendere. Jeg har så fine fendere. Det er helt rått. Da gjør vi en 180 her, og så går vi inn i Torkov havn. Verdens beste linje på linja. Og har jo full kontroll på fendere og tau. All gledjen. Ja, nå er fenderne ute på babord. Ja, Det er tau, bare kryssalt og spyrbord. ja. Ja. Da går vi inn. Det er så stille og rolig der. I Torkov så står det beskrevet alle stedene man kan legge til og stedene man ikke kan legge til, og det står også at det er en veldig strikt overholdelse av 3-knops hastighetsgrense inne i havna. Det slås veldig ned på de som kjører for fort der inne, og da er det veldig fint for oss at vi har en marsjfart, nei det er feil, en tomgangsfart på 3,1 knop akkurat her. Den påvirkes jo noe av strøm selvfølgelig, men når vi bare setter i gir så er det mellom 3 og 4 knop. Og så kan man holde 3 likevel, for det er bare å gå ut og inn av gir. Men det er en ganske romslig havn her i hvert fall. Skal vi se hvordan det åpner seg opp inni her, eller om det lukker seg, det vet man jo aldri. Jeg tror hun vinker på deg nå. Hva sa du? Hun vinker på deg, kan du se hva hun sier? Ok, jeg vet ikke hva det er. Jeg kan ikke. Hun står inne foran varvet.
Nei, nå hjelper hun seilbåten. Jeg tror hun ville ha oss bort på Steinbrygga. Går det bra bak? Da er vi 1 meter fra Steinbrygga bak her. Men kanskje vi kan ligge på Steinbrygga bak den danske båten allikevel, eller vil du veldig gjerne ha oss helt inn der? Ja. Ok, Hva var vi skal beskjeden? legge oss. Og vi skal jo peke rett frem og legge oss der, så da... Men vi får ikke plass bak aksoparen. Nei, vi må jo legge oss peke rett frem, så det var nok der jeg sa. Altså, mellom Aksnopar og den danske seilbåten. Åja. Så ikke inn på brygga her. Nei, det tror jeg ikke. Nei. Det er ikke lett å se, men hun pekte rett frem, og da hadde hun preg på skrått, hvis det var der ved Ristoria, eller Santoria, eller hva det er. Men hvordan ser vi ut bak nå? Det er 10 meter til havfruen. Ok. Tusen takk. Yes, absolutely. Vi skal litt fremover, Lilian. Lenger frem? Ja, Ok. Jeg er i land. ok. Hele veien til segelbåten, eller? Ja. Det var jo helt supert. Ja. Ja da. Sånn var det. Det var en fin opplevelse. Nå er det bare én ting å gjøre. Ja, High five! high five. Det var en Du er fin så runde god. inne i innerstaden. Ja. Hei på deg, du. Hei, hei. Her i Tore K. Ja, tenk at vi kom hit da. Med båt. Det er så kult. Mhm. Det har vi bare sett på Solsidan når hun fiffige fjonga damen er her. Mm. Og må arrangere den største sommerfesten, større enn naboene, for det er veldig viktig. Vi skal gå og se på Badbryggan, som er den brygga som de går ned i morgenrocken, hva heter det, badkåpa si om morgenen og bader fra. Da er det jo kø om morgenen, og det er det i virkeligheten også, jeg har lest masse om det. Mellom klokka 7 og 8 på morgenen så er det kø ut på den badebrygga. Den skal vi gå og se nå. Den heter Morronbadbryggan, eller noe sånt, Morronbryggan. Rett utenfor havnekontoret ligger T1 nå. Skal vi gå der eller langs vannet? Foran sammen, vel? Ja. Her tror jeg morgenbrygga er. Skal du på Morronbadbryggan i morgen tidlig? Altså, hvis det er kø. Morsomt det da. Ja, kanskje. Det er Hvis det sjelden. er tradisjonen her, så gjør vi vel det, da. Ja. Vi får se. Det anbefales å være der klokka 6 hvis du vil slippe å stå i kø. Og utover formiddagen så er det visst litt kø. Ydrehall badeplats. Gå ikke i flokk, nei, gå ikke inn i en flokk med beitende dyr. Er det selve kjølen til noen som gikk på for lenge siden? Det var en motorbåt. Der er resten av motoren. Eller er det rett og slett bare en vinsj av et slag? Men vi er ute i naturen, og hvem møter vi her? Jo, vi møter en svensk blondine.
Og da er det tid for en bitteliten musikkquiz. Hvem ga ut albumet En blekt blondins hjerte? Og når var det? Skriv i kommentarfeltet hvis du har lyst. Jeg klarer ikke helt å styre unna musikkquiz. Vi kom til Torekov i, ja, jeg vil si oversida av vær. Jeg føler meg veldig takknemlig at vi får lov til å ha dette været her på første tur. Ja, jeg også. Hun har jo blitt brun i mellomtiden. En fin dag på stranden, foran strand. Det er ikke et sandkorn her. Etter en dag på stranda så ser det litt annerledes ut i havnen. Det er flere båter. De er veldig flinke til å pakke inn her, sånn at flest mulig får plass, og det er jo fint. Nå skjer det ting i havnen. Ja, her strikkes det. Neida, Ja. men hvis vi hadde kommet nå, så hadde ikke vi kunnet komme inn Nei. her. Torekov ettermiddag, og med fersk fisk og skalldyr i havna, så wow! Ja, dette er veldig luksus, men jeg har mistet det fra i fjor. Har du mistet det? Pass veldig på hånda di bare. Ja. Tips nummer 1, ikke kjør den der så hardt ned i hånda at den treffer hånda og ikke skjellet. Jeg tror kanskje du må overta, og så... Skal vi bytte og se? Jeg kan ikke skjønne. Jeg husker jo at det var her vi skulle holde på. Vi prøver. Der kom hemmeligheten. Hva var hemmeligheten? Enda lenger ned. Der er den løs. Den er løs. Vi tar neste. Digg. Men det er jo... De kjemper egentlig for livet. Der kom den. Sånn, da har vi 2. Jeg tar dette. Og små er ofte vanskeligere. Ja. Og pass på hånda. Der. Ja, du kjente det? Jeg vet ikke om det gjorde det noe enklere, men jeg skjønte hva du mente. Sånn, den var fin. Bubbles and happiness. Et lyksitt stelle må man velge seg, og da ble det naturlig med det vi har sett på TV. Og det verste er at jeg tror ikke det er sånn her, som det de fremstiller det som. Jeg tror Båstad er mer med tennisen sin og alt det der. Lyksitt. Jeg sa til Herman, sønnen vår, at det blir sikkert masse Jaguarer og Bentleyer og sånn, som han synes er veldig gøy å se på. Så jeg skulle sende rapport, men jeg har ikke sett den eneste igjen. Så jeg tror det er veldig rolig her, i forhold til... Jeg tror det er litt sånn bohemsk, faktisk. Ja, og det er jo ikke det i solsida. Nei, men det, du vet, you know when you know. Denne deilige skalldyrstkvelden er ikke over, men den har endret fasong. Ja, vi måtte vaske opp litt. Ja, vi måtte det. Jeg har ikke oppvaskemaskin. Nei. Men du har jo en sang om oppvask. Ja. Først må vi vaske glassene, og like etterpå tørre kniv og gaffel, og det jeg spiste på. Ja, det kommer her borte. Ja, er kopp og skål blitt skitten? Nå har jeg tullet det til. Nå kom koppen før det. Nei, har du ikke tullet til i virkeligheten og ikke teksten? Nei, ja. Oh, shame on you. Ja. Jeg vasker også det, og så må jeg ta opp redskapen jeg lagde maten med. Ja. Og det er her borte. Ja. Hei, sann hopp, vasken går lett. Nå er jeg snart ved grytene, det skulle mor ha sett. Ja. Jeg er gryten også. Aller sist, hva skal jeg gjøre da? Vaske stekepannen og er ferdig, tralala. Ja. Jepp. Det har altså blitt så mange båter. Og vi har vært med på tette havner tidligere, og dette er absolutt ikke noe rekord. Men det er hyggelig når folk finner ut av det med hverandre. Men kjæresten min, Ja. var du nødt til å komme og tørke opp? Jeg må det.
Vi har akkurat hatt deilig skallmat. Ja, der går allting an. Skallmat heter det. Ja, jeg kaller det det i dag. Nå er det solgang. Det er en ny dag, og det er nye muligheter. Litt mer vind i dag. Det er sånn man er vant til på båttur. Det er fredag, min venn. Kom an, vi skal bade. Ja. Eller jeg da. Nå er det baderock-dagen. Ja, jeg ville jo ikke stå i kø på den brygge Torekov. Ja, der ja. Ja. Hva heter den igjen da? Morgenbryggen. Vi har planer om å gå videre i dag. Har veldig lyst til å gå til Hornbæk, men vet jo at det er havnefest der denne helgen. Jeg skal snart komme opp med et helt vanvittig forslag til kjæresten min. Er du spent? Jeg er spent, men jeg vet det kommer til å bli bra. Så fint. Da tar vi bading først. Badings. Og jeg skal teste dusjen vår i dag for første gang. Det gleder jeg meg til. Du blender veldig bra inn her nå. Ja, jeg er jo en av baderockerne. Ja. Ikke mye kø her. Nei, ikke noe kø i det hele tatt. Det er bare å gå ut. Var det Det var godt? deilig det. Ja. Var det ekstra friskt og godt? Ja, det var veldig deilig. Ja. Bedre enn de siste dagene. Ja. Ok, så very happy da. Vi er fredagshappy. Ja, så bra.
Du verdens tid. Det var tommel opp. Lyst til å mønstre på her? Ja, veldig. Så denne finske seilbåten, Ja. det var godt gjort. Ja, det var bra. Ja. På magisk vis så ordnet det seg selv. Det er noe magisk i denne båten, for sånn helt av seg selv så blir det frokost. Ja, det var ikke veldig mye grønnsaker og sånn vi hadde, men det ble litt basilikum. Det er så deilig. Godt liv. Da er jeg spent på hva Lilly vil tenke om den seneste tanken min. Den dukket opp for meg i stad. Ok. Er du nysgjerrig? Ja, nysgjerrig. Jeg tenker som så. Det er helt fullt i Hornbæk, så det er sjanseløst. Så derfor tenkte jeg, hva om vi i dag drar til København og tar fredag kveld og lørdag kveld der, i hvert fall. Og så kommer til Hornbæk på søndag kveld eller mandag formiddag. Jøsses, det må jeg si. Fordi at den havnen vi lå i forrige gang vi var der, for 15 år siden, eller 20, eller hvor lenge det er siden, der går det an å ringe til Thomas og spørre om det er plass. Ja. Så da skal vi til København i dag da. Ja, jeg vet ikke. Hvor lang tid bruker vi på det nå? Det har jeg ikke kommet frem til ennå, men det går noen timer. Men der er det greit å reservere og si ifra omtrent når vi kommer. Da tenker vi litt på det. Kanskje det blir sånn.